Kan du kan stå I elva og fisk mens du tar videregående? Eller kan man bruke en skoledag på å fisk kveit? På Grong videregående kan du holde på med det her og samtidig få generell studiekompetanse. Sportsfiskelandslinja gir deg som elev en opplæring I bærekraftig utnyttelse av fiskeressursene. Du får bruke mange dager ut med elva og sjøen som klasserom. I løpet av 3 års skolegang får du I tillegg de fellesfagene du trenger for å komme inn på videre studier. Du vil også møte andre elever med stor interesse for fiske og oppleve et godt samhold. Kommer du til oss, vil du få en variert skoledag der du kan holde på med dine egne interesser samtidig som du gjennomfører videregående. Velkommen til Sportsfiskelandslinja på Grong videregående skole.